Denne uken så ble Norges første demenslandsby Carpe Diem åpnet her i Bærum. Mange folk var til stede, og deriblant helseminister Bent Høie. Og erklære Carpe Diem for offisielt. På hvilken måte tror du at spesielt beboerne vil oppleve mestring? Det er jo rett og slett fordi at de vil kunne gjøre manglingen av de dagligdagsaktivitetene som jo er de som er viktige i livet. Det er jo hverdagen vår som betyr mest, og det å kunne gjøre det selv om man ikke kan bo hjemme hos seg selv lenger, men må bo her og har en demenssykdom som gjør at den har behov for de trygge omgivelsene også, som dette representerer. Hva tenker du om dette i forhold til, om vi skal si, det tradisjonelle sykehjem? Det er jo et sted som er lagt nettopp for at mennesker som har en kognitiv svikt skal kunne mestre hverdagen best mulig. Og på sykehjem så er det jo en annen, vil det jo være en annen situasjon. Det vil være veldig mange av beboerne på en sykehjem som er veldig pleietrengende. Og det vil ofte prege en avdeling eller et sykehjem i større grad enn det som man vil oppleve her. Tenker du at dette er løsningen, eller er dette fremtidens måte å ta vare på de gamle på? Jeg mener at dette er jo en del av fremtiden. Så er det jo det nettopp poeng å ha litt ulike typer tilbud, slik at den kan gi noe som passer best til den enkelte, og det mener jeg dette representerer.